I dag skjer det. Igjen. Alt det gamle. Det du har gjort mange ganger før. Vært steder, sett ting, uten egentlig å oppleve dem. Men det var I dag. I går skjedde alt det nye. Fortellingene om det som var. På stedene der du er. Gjør at du ser dem på nytt. Og turen blir en reise. Det oppdager du I morgen.